Takk til The Curivers. Det er fire musikere, fire forskjellige nasjonaliteter. De spiller en, det du hørte nå, det var en mix av balkan, jazz, norsk og irsk folkemusikk. Dette er altså multikulti og høy kvalitet i NT-potens. Noe sier meg at de ikke akkurat topper Spotify-listen til integreringsministeren. Ja, vi... Vi skal høre mer av dem senere i dag. Jeg heter Katrine Sannes. Jeg er daglig leder for Manifest Tankesmie og skal lede dere gjennom denne dagen. Alle skal ha muligheten til å ta en del av graden sin i utlandet, sa utdanningsministeren da kvalitetsmeldingen om høyere utdanning ble lagt fram tidligere i år. Tanken er altså at internasjonalisering skal bidra til å heve kvaliteten i høyere utdanning og øke det som, ja, vi må kunne si det, for ikke helt godt norsk, er kjent som interkulturell kompetanse. Men hva skal til for å fremme kvalitet? Og hvordan får man mennesker med ulik bakgrunn til å gjøre hverandre bedre? Det skal vi snakke om i dag. I tillegg må vi, gitt tiden vi lever i og dagen i dag, hvor det er valg i Nederland, også ta oss tid til å stille spørsmålet ved høyrepopulismens og nasjonalismens frammarsj i Europa. Det virker ikke som om interkulturell kompetanse er høyt prioritert av Geert Wilders, Marine Le Pen eller Nigel Farage, for å si det sånn. Da er det en glede å la Marianne Synnes, styreleder ved SIU, få åpne dagen. God morgen og velkommen alle sammen. Velkommen til internasjonaliseringskonferansen 2017. Og det er faktisk den sjette internasjonaliseringskonferansen i rekka. Denne konferansen var i sin tid et initiativ fra sektoren overfor SIU om å skape en sentral årlig møteplass for alle som arbeider med eller er interessert i internasjonalisering. Når vi denne gang måtte stenge påmeldingen før fristen var ute på grunn av stor pågang, så vitner det om at konferansen har ikke utspilt sin rolle. Tett og godt samarbeid mellom SIU og universitets- og høyskolesektoren er den viktigste grunnen til at vi klarer å lage et så godt program at vi hvert år mobiliserer over 400 stykker. Nå er vi tilbake i den byen der vi startet for 5 år siden, og vi takker spesielt Høgskolen i Oslo Akershus for at de stiller med lokale til årets konferanse. Men er ikke vi snart internasjonale nok da, når vi har holdt på så lenge? Har ikke vi nådd målene vi tenkte vi skulle nå? De siste 20 årene så er jo antall studenter som reiser til og fra Norge på utveksling mer enn 10-doblet. I fjor var et rekordår hvor 15.800 studenter utvekslet. Det er en økning på om lag 1200 studenter fra år før. Og tall fra DBH viser at det aldri har vært høyere. Men vi ser at antallet innreisende utvekslingsstudenter er mer enn 25% høyere enn antallet utreisende. Den trenden bør utjevnes, og det må bli enda mer attraktivt for norske studenter å reise ut. Kvalitetsmeldingen fastslår at internasjonalt samarbeid er en forutsetning for den globale kunnskapsutviklingen, og for å sikre kvalitet i norsk høyere utdanning. Norske universitet og høyskoler skal utdanne kandidater som er aktive, attraktive og ansvarlige deltakere i det internasjonale samfunnet. Internasjonalt samarbeid og internasjonale perspektiv er også en forutsetning for å håndtere de globale samfunnsutfordringene. Og internasjonalt forsknings- og utdanningssamarbeid har mer enn noen gang en rolle i å støtte opp under bredere utenrikspolitiske, utviklingspolitiske og næringspolitiske interesser. Norsk næringsliv agerer i stadig større grad globalt, noe som fordrer at også norsk utdanning gir internasjonal kompetanse som er avgjørende for nødvendig omstilling av norsk næringsliv. Eller som det heter i havmeldingen som ble sluppet nylig, vi skal hjelpe flere norske selskap fra havnæringene ut i verdensmarkedet gjennom satsing på internasjonalisering, eksportfinansiering og bedre markedsnedgang. Men strømningene i tida rokker ved det internasjonale akademiske fellesskapet vi til dels har tatt for gitt.
Og nasjonalistiske strømninger vanskeliggjør internasjonalt samarbeid. I dag er det sterke stemmer både i Norge, i Europa og resten av verden som agiterer for isolasjon, proteksjonisme og stengte grenser. Samtidig ser vi et økende press mot liberale verdier som ytringsfrihet, pressefrihet og rettigheter knyttet til seksualitet. Derfor er det viktigere enn noen gang å gi ungdommen interkulturell kompetanse. Men hva legger vi egentlig i interkulturell kompetanse? Det kan beskrives som evnen til å kommunisere hensiktsmessig og passende med mennesker som har en annen kulturell bakgrunn. Når vi hører annen kulturell bakgrunn, så tenker vi fort på folk med en annen nasjonal identitet. Men kulturell bakgrunn dekker så mye mer. Det dekker etnisk identitet, regional identitet, sosioøkonomisk identitet, kjønnsidentitet, familieidentitet, profesjonsidentitet og bedriftsorganisasjonsidentitet. Og alt det koker sammen til ens individuelle identitet. Et krevende farvann å manøvrere i. Å være deltaker i andre samfunn, om enn bare for en stund som utvekslingsstudent, gir en verdi utover det å treffe nye mennesker, se nye steder og kanskje lære et nytt språk eller en ny ferdighet. Det gir innblikk i andre tenkemåter og holdninger, og omfatter holdninger til blant annet kjønn, opphav og utseende. Ikke bare kan det åpne øynene til den utreisende i forhold til å lære mennesker å kjenne med en annen kulturell bagasje, men ens egen kulturelle bagasje og holdninger kan også overføres til det miljøet man deltar i. Bare gjennom å lære hverandres kultur å kjenne og ulike måter å kommunisere på, kan vi lære å være mer tolerante for det som er annerledes enn det vante. Og det er helt avgjørende for å demme opp for nasjonalistiske og proteksjonistiske strømninger. Vi ønsker at internasjonaliseringskonferansen skal være en god møteplass for kunnskapsdeling og til inspirasjon i det videre arbeidet med internasjonalisering, slik at dere kan inspirere enda flere studenter til å reise ut og utvikle sin interkulturelle kompetanse. Så ha en inspirerende konferanse. Takk. Takk, Marianne. Dagens arrangement er et samarbeid mellom flere. Men dagens vert, altså han som er, ja, om ikke sjefen over alle sjefer, så i hvert fall sjef over lokalene her, han har en bakgrunn som gjør at man skulle nesten tro at han var bestilt inn for anledningen, for han er jo utlending. Kurt Rice vokste opp i Minnesota, utdannet seg til lingvist i Texas, og var en tur innom Belgia underveis i studieforløpet. Han er altså skreddersydd for denne dagen. Og noen her vil kanskje føle seg litt gløgge når han begynner å snakke, for da vil de tenke, ah, jeg kan høre at han er amerikaner. Men det er ikke det dere hører. Det dere hører er Tromsø-dialekt. Mesteparten av sitt norske liv har han tilbrakt, nemlig ved Universitetet i Tromsø, hvor han både var professor i lingvistikk og prorektor. Velkommen. Eller, det er vel kanskje du som skal si velkommen til oss. Takk. Takk. I think I'll save the Tromsø dialect for later this evening and translate myself to give the people upstairs a little break. I'll have more to say later, but right now I just want to take this opportunity both to welcome all of you here to Høgskolen i Oslo Akershus, but also especially to welcome State Secretary Bjørn Haugstad. Bjørn Haugstad is the State Secretary at the Ministry of Education and Research. It's a position he's actually had twice, not only in the current government, but also in the Bondevik II government from 2001 to 2005. During that time, that Bjørn Haugstad and Torbjørn Røe Isaksen have been the political leadership of the ministry, my assertion would be that the sector for higher education in Norway has enjoyed a political leadership that has really a deep understanding of what we're trying to do, of our mandate, and of our mission. And speaking personally, I can say that I experience that as a strong motivation to try new things. Bjørn Haugstad himself is a role model when it comes to internationalization. He took his PhD abroad at Oxford, and I know that
experience affected him professionally and gives him new perspectives on the importance of internationalization in research. I also know that Bjørn Haugstad is a strong advocate of internationalization in education. Once in a while, we have different opinions about how to achieve that, but I'm confident that our goals are very similar. State Secretary Haugstad, it's a pleasure to have you here today. The floor is yours. Tusen takk for det. Hold meg til denne. Oi, imponerende. Kjære venner, siden tidenes morgen så har jo mennesker reist og flyttet på seg. Det er tydeligvis noe som gjør at vi har en dragning mot det som ligger over i fjellene på den andre siden av havet, eller på et annet kontinent. Og det skal vi som er her vi er, i utkanten av Europa, være ganske glad for. Ellers så hadde det vært enda skrinnere med folk enn det det er. Så internasjonalisering har på en måte alltid vært i oss. Og kunnskap har jo aldri forholdt seg respektfullt til landegrenser. Vi har bygd veier til lands eller til havs for å kunne møte hverandre. Langs disse veiene så har det flytt varer, nye ideer, ny kunnskap og folk. Og gjennom flyt av varer, tjenester, informasjon og mennesker, så er verden nå tettere sammenkoblet enn noensinne. Det er ikke alle som liker det, og det har sine utfordringer, men det er altså ikke mulig å stenge døra til verden, og det skal vi i Norge være ganske glad for. Sir Francis Galton var en brittisk antropolog, oppfinner, utforsker, blant annet. Etter å ha tilbrakt noen år i vestlige deler av Afrika, så bestemte han seg for å skrive en bok full av råd for andre som skulle ut på reise. Den kom ut i 1854 og bærer nok noe preg av det. Blant annet så anbefaler han at den reisende bør ha med seg noen juveler, gjerne innkapslet i sølv, operert inn under huden, slik at du alltid har litt verdier i bakhånd hvis noen skulle stjele alt annet du har med deg. Selv anbefaler jeg Lånekassen å ha brukbare erfaringer også med visa. Men Sir Francis Galton, han starter boken med et gullkorn som gjør den relevant på en konferanse om internasjonalisering. Han skriver: «Hvis du har helse til det, hungrer etter eventyr, har i det minste en moderat formue, og det har vi jo gjennom Lånekassen, og har et mål for turen som mer erfarne reisende ikke syns er upraktisk, da bør du virkelig reise. Hvis du i tillegg har sans for og kunnskap om vitenskap, kan jeg, i hvert fall ikke i fredstid, tenke meg noe bedre.» Vi er rett og slett helt på linje, Sir Galton og jeg. Jeg er overbevist om at studenter med internasjonal erfaring er bedre studenter, og de blir bedre fremtidige ansatte og ledere. Og det samme gjelder for forskere og lærekrefter som samarbeider med kolleger i andre land. For å gjenta, når mennesker med ulike perspektiver og bakgrunner møtes, så fører det ofte til mer interessante diskusjoner og nye gode ideer. Det er rett og slett vanskeligere å opprettholde stereotypier om andre når du møter dem ansikt til ansikt. Nå trenger neppe denne forsamlingen å overvises om internasjonalisering og studentutveksling. Samtidig så har dere fortsatt, altså vi, men også dere, en jobb å gjøre. Vi har fortsatt ikke nådd de målene vi har satt oss. Så det holder ikke å synes at det er viktig. Vi må gjøre det i praksis. Og igjen så antar jeg at jeg har noe preker til menigheten, men vi må få beslutningstakere på alle nivåer på institusjonene til å ta det med i de små eller større beslutningene man tar som en del av det å utøve ledelse og prioritere, sånn at mønstret summerer seg opp til større trøkk på internasjonalisering. Vi må fortsatt få flere av våre studenter til å reise ut, og vi må trekke til oss flere utenlandske studenter hit.
To hovedgrunner til det. De henger sammen, og de har ikke endret seg de siste årene. For det første, det er avgjørende for arbeidet med å skape norske universiteter og høyskoler med enda høyere kvalitet enn det vi har i dag. For det andre, det er viktig for den enkelte student og for samfunnet. Internasjonalisering bidrar jo til språkkunnskap, forståelse av andre kulturer, for andre måter å leve livet på og organisere samfunnet på. La meg eksemplifisere med språk. Jeg leste en gang om en tidligere guvernør i Texas som ble spurt om hvorfor skolene ikke tilbød undervisning om Bibelen på spansk. Det er en del spansktalende i Texas. Han slo fast at dersom engelsk var godt nok for Jesus, så er det nok godt nok for oss også. Så en smule kulturell kompetanse kan jo være greit å få med seg i tillegg til språk. Men selvfølgelig, kunnskaper i fremmedspråk er nøkkelen til kommunikasjon med og forståelse av andre kulturer. Dagens virkelig store overraskelse der altså. Men det er også en mer praktisk side. Norsk næringsliv trenger språkkunnskaper og kulturforståelse internasjonalt. Når norske virksomheter skal operere i andre land med vesentlig andre kulturer enn det vi har, så må de skjønne hvordan disse landene virker og hvordan folk reagerer på ting. Ved å ta et språkfag ved et norsk universitet eller høyskole, så får du høyt nivå på selve språkopplæringen, og du får kunnskap om folk, historie og kultur i landet der språket snakkes, kan du få på kjøpet. Men uavhengig av hvor bra sektoren jobber med dette, så er det altså ingen tvil om at det i tillegg å praktisere det, enten det er på en bar eller på universitetet i språkets hjemland, gir en ekstra dimensjon. Selv om verden endres, så er det fortsatt stort udekket behov for kunnskaper i de tradisjonelle skolespråkene. Det gjelder spesielt fransk og tysk, og det er også der vi i første omgang kommer til å sette inn tiltak i humaniorameldingen som kommer senere denne måneden. Men det er altså ikke bare tysk og fransk det er behov for. Kunnskapsproduksjonen i verden øker betydelig, men den gjør ikke det mest i Europa eller Nord-Amerika, men andre kontinenter, ikke minst i Asia. Hvis vi skal få tilgang på denne kunnskapen, være en del av den, så er det viktig at norske studenter og forskere orienterer seg mer aktivt mot disse landene. Gjennom panoramastrategien så har vi valgt ut Brasil, India, Japan, Kina, Russland og Sør-Afrika som strategiske samarbeidsland innen høyere utdanning og forskning. Det arbeidet SIU, Forskningsrådet og institusjonene har lagt ned rettet mot Brasil er erfaringer vi bør ta med oss når vi for eksempel nå får anledning til å ta opp arbeidet med Kina igjen. Erfaringen med at institusjonene selv fikk muligheten til å påvirke den faglige profilen ved besøket som kunnskapsministeren var med på i fjor, har vist seg å være en suksessfaktor. Kanskje ikke til overraskelse for dere, men selvfølgelig en nyttig lærdom for kunnskapsdepartementet. Dere har innsikt, vi har nytte av. Mange av dere har meldt om at besøket har bidratt til å styrke kontakten både med etablerte og nye potensielle samarbeidspartnere i Brasil. Flere legger også vekt på at det har styrket kontakten med andre norske aktører som samarbeider med Brasil, og vi leser det selvfølgelig inn i en strukturmeldingssammenheng. Bra. Når vi nå er i ferd med å reetablere dialogen med Kina, så vil vi ta med oss disse erfaringene. Vi registrerer en stor og økende interesse for samarbeid med Kina hos norske universiteter og høyskoler. Noen har allerede rukket å gjennomføre egne institusjonsbesøk. Andre reiser er under planlegging. Og noen institusjoner lanserer også egne Kina-strategier. Det er bra. Fra Kunnskapsdepartementets side så vil vi gjøre vårt beste for å styrke det samarbeidet med Kina i tråd med de prioriteringene som er formulert i panoramastrategien, og det kan meget vel tenkes at det kommer en invitasjon til en ny institusjonsreise, altså parallell med den vi hadde til Brasil, til neste år. Da kan jeg si at Torbjørn Røe Isaksen gleder seg allerede til å lede den reisen.
Det allerede etablert god kontakt med utdannings- og forskningsdepartementet i Beijing. Alt tyder på at interessen for et styrket kunnskapssamarbeid gjensidig, både på institusjonsnivå og myndighetsnivå, og vi må selvfølgelig spille sammen. Så over til kvalitet. Vi mener at alt vi har gjort i høyere utdanning og forskning siden vi tok over for 3,5 år siden, har vært rettet mot å øke kvaliteten. Mye er bra innen sektoren, men vi både kan og må sikte høyere, blant annet hvis universiteter og høyskoler skal spille den rollen universiteter og høyskoler må spille for at vi skal håndtere vår tids store samfunnsutfordringer. Og vi tenker at økt internasjonalisering helt vesentlig for å styrke kvaliteten i all utdanning. Når vi ser på statistikken og tallene vi har, så det store variasjoner i graden av internasjonalisering. Så ikke minst det viktig å styrke den innenfor de områdene der det lite av det i dag. Et slikt område lærerutdanningen. Lite studentutveksling i norsk lærerutdanning gjør at studenter går glipp av internasjonale impulser. Kan være at måten de gjør ting på i skoleverket, i lærerutdanningen i andre land, kan bringe med impulser hjem som kan komme norsk skole til nytte. Som et ledd i gjennomføringen av strategien Lærerløftet på lag for kunnskapsskolen, så har vi nettopp gitt SIU 10 millioner kroner ekstra for å gjøre noe med det. De skal etablere et internasjonalt partnerskapsprogram for grunnskolelærerutdanningene. Det skal blant annet bidra til klare, forutsigbare rammer for gjensidig utveksling av studenter og vitenskapelige tilsatte, langsiktige strategiske partnerskap med internasjonalt anerkjente lærerutdanningsinstitusjoner. Så tenker vi at internasjonalisering også nødvendig for å gjøre de beste enda bedre. Og jeg tenker at i samarbeid med de sterkeste fagmiljøene ute, så skal det utvikles flere fremragende utdanningstilbud her hjemme i årene fremover. Vi veldig opptatt av, så dere hører, at norske studenter skal komme seg ut. Vi vil ikke at motivasjonen for å dra ut skal være at vi må ut av landet for å få krevende nok, interessante nok studietilbud. Det skal de få hjemme. Det skal ikke være motivasjon, men også det å få til dette samarbeidet vil nettopp gjøre at vi får enda bedre studietilbud hjemme. Så god internasjonalisering av utdanningen forutsetter selvfølgelig da et internasjonalt orientert fagmiljø. For å ta et eksempel vi fant å bruke i kvalitetsmeldingen, som viser at oppmerksomhet gir effekt, så jeg nevner juridisk fakultet ved Universitetet i Bergen. De har satset på å styrke studentutveksling og internasjonalisering av studiene. Nå blir studentene møtt med forventninger og signaler om at utveksling en naturlig del av studiet. Og det gir resultater. Mer enn halvparten av alle studentene reiser ut, men studentutvekslingen ved de øvrige juridiske fakultetene mye lavere. Og det til tross for at jurister har en tendens til å mene at skal man studere til juss, så må man være i Norge, fordi det i Norge vi veldig gode på norsk lov. Men også for jurister så blir verden mer internasjonal, så gi dem disse signalene. Så det vi ser at målrettet tilrettelegging, satsing og tydelige forventninger, det hjelper. Så skal fagmiljøenes internasjonale samarbeid i større grad omfatte utdanningssamarbeid. Vi bedre på internasjonalt samarbeid. Det mer av det på forskningssiden enn på utdanningssiden. Og det litt ulike typer innretning på et forskningssamarbeid og utdanningssamarbeid, men vi utnytter den potensielle synergien alt for lite i dag. Vi ser at det faglige samarbeidet beriker studentenes utdanning, enten det studentutveksling, samarbeid om undervisningen eller samarbeid om studietilbud som felles emner
eller felles gradsstudier. Og det er flere virkemidler som kan tas i bruk av dere i arbeidet med å heve kvaliteten på utdanningen gjennom internasjonalisering. Erasmus Plus gir muligheter for samarbeid i Europa og i noen grad også i andre land. Høy deltakelse i Erasmus Plus har stor betydning for kvalitetsutviklingen i norsk høyere utdanning, og sammenhengen mellom bruken av Erasmus Plus og Horisont 2020 bør styrkes vesentlig. Utforsk, INPART, Nord-Amerika-programmet er eksempler på noe som har lagt til rette for samarbeid mellom norske fagmiljøer og partnere i prioriterte samarbeidsland. Det er virkemidler som fremover blir enda viktigere i arbeidet med kvalitetsheving i vår egen høyere utdanning. Det vil også være viktig for å styrke kunnskapssamarbeidet med de mest sentrale kunnskapsnasjonene utenfor Europa. Vi har frem til nå hatt som mål at 20% skal på studentutveksling. Det er et mål vi har ligget på noen år, fordi vi er så flinke til å få norske gradstudenter ut av landet. Nå har vi vel duppet litt under. I kvalitetsmeldingen som vi la frem på nyåret, så sier vi at på sikt så vil vi at halvparten av studentene skal ut på tur. Hvordan skal vi få til det? Jeg oppfordrer dere i første omgang til å bruke muligheten som gjennomgangen av studieprogrammene gir. Vi har gitt gjennom kvalitetsmeldingen oppdrag til alle universiteter og høyskoler at dere skal gå gjennom porteføljen av studieprogram og se om det gir det læringsutbytte som det skal gjøre. Er det tett nok koblet mot arbeidslivet og så videre? Det er også en glimrende anledning til å stille spørsmålet: hvordan og hvor i studiene kan vi putte inn sånn at det blir naturlig med et utvekslingsopphold ute. Så sørg for at studentene opplever at det passer med et utenlandsopphold. Fjerne skepsis rundt om dette vil passe helt, om det er litt på siden, om det er feil bruk av tid. Det tror jeg vil bety ganske mye, og det kan være med på å forsterke utviklingen mot et 50%-mål. Og en ting er hva dere legger til rette for i strukturer og den slags. Hva får dere foreleserne til å gi av mer eller mindre subtile signaler? De er jo ikke dumme, disse studentene, så de lytter. De prøver å få med seg hva det de egentlig mener, disse foreleserne våre. Og hvis foreleserne med litt sånn flat stemme sier at ja, det er noen brosjyrer dere kan se på der, så er det et signal. Hvis de selger inn dette, du blir en bedre student, det blir morsommere, og det passer inn i det studieopplegget vi har lagt, så vil det selvfølgelig få effekt for studentenes egne vurderinger. For det vi ser er at er det noe studentene ikke trenger, så er det flere grunner til å holde seg hjemme. Det er utfordrende å reise ut. Det er et annet språk, det er en annen kultur, kanskje aller viktigst. Det kan være litt skremmende å reise fra familie, venner, kjæreste og alt dette. Men som Henrik Ibsen skrev i Kjærlighetens komedie, kan hende jeg seiler min skute på grunn, men så er det dog deilig å fare. Ikke det at vi oppmuntrer at skipet skal gå på grunn, fordi både dere og partnere ved utenlandske institusjoner skal gjøre det vi kan for at båten bærer, og at studiene holder høy kvalitet. Men jeg er også overbevist om at de som tar sjansen og reiser ut, de vil stort sett ikke angre. De vil sitte igjen med masse erfaringer, stort personlig utbytte. Det utvikler det hele mennesket, ikke bare det rent faglig målbare. Og de institusjonene som er flinkest til å bidra til at deres studenter ut, dere kommer også til å få bedre, mer interessante studenter hjem igjen, som kan bidra til et godt studiemiljø. Så vil jeg også benytte avslutningsvis anledningen til å skryte litt av at vi hjelper også til for å få dette på plass internasjonalt. Norge har arbeidet aktivt for en global konvensjon for godkjenning av høyere utdanning. Den skal bygge på regionale konvensjoner, som blant annet Lisboa-konvensjonen, som har bidratt sterkt til akademisk samarbeid og utveksling i Europa.
Det å få på sitt felles målesystemer og få bedre kommunikasjon har vært helt vesentlig. UNESCOs generalkonferanse vil i høst vurdere om arbeidet med den kommisjonen nå kan ferdigstilles, basert på et forslag fra en ekspertgruppe hvor Norge har deltatt aktivt, og i så tilfelle vil endelig vedtak om global konvensjon fattes i løpet av 2019. Dette er langsiktig arbeid, men det vil gjøre det på sikt mye enklere å få til utveksling med det vi kan kalle litt mer eksotiske land enn det vi har gjort i dag. Så takk for oppmerksomheten. Lykke til med det videre arbeidet for mer internasjonalisering. Vi kommer til å ha masse jobb å gjøre i de nærmeste tiårene, så det er bare å være tålmodig og passe utålmodig. Du skal få gave, og så skal du få klem, men først må du svare på noen spørsmål. Okay. Er det noen som vil stille spørsmål med mikrofon? Ja, da får du en mikrofon her. Og mens vi venter på mikrofonen fra en gulkledd, så har jeg fått et spørsmål fra Twitter. Det er veldig moderne, så jeg er ikke på Twitter, er du? Jeg får stå litt kjeft for det, men jeg er ikke det. Er du på Facebook? Jeg er på Facebook. Ja, du er over 40. Ja. Det er et spørsmål fra Kristine Adriane. Hvor er du, Kristine? Hei. Hun lurer på, går kvalitetsmeldingen langt nok i å foreslå tiltak for å nå internasjonaliseringsmålene vi har satt oss? Det vet jeg ikke. Men vi mener at den går langt nok i å få snøballen til å rulle. Men om tiltakene i kvalitetsmeldingen alene er det som bringer oss fra litt under 20-50%, det tror jeg ikke. Så jeg tror nok at når vi kommer i gang, så vil vi etter hvert finne at vi er nødt til å legge på nye tiltak, nye grep. Men vi er nødt til å vinne erfaring. Så jeg mener at den går så langt som vi er i stand til å skue nå. Men jeg er helt sikker på at om 5 år så kommer vi til å måtte tenke på enda mer. Ja, og da om 5 år vil det fortsatt være du og Torbjørn som styrer dette. Ja, jeg regner med. Altså, vi tenker at skal vi lykkes ordentlig, så trenger vi 12 år. Så ja, det. Spørsmål? Ja, noen av oss har vært i bransjen i nesten 12 år. og her er vi, men vi kommer nå stadig fremover. Arne Haugen heter jeg fra SIU. Først takk for en fin innledning, og selvfølgelig takk for gode nyheter om økt satsing på lærerutdanninga. SIU har jo vært opptatt av nettopp de forskjellene som du tok opp på nivået av internasjonalisering i ulike utdanningstyper over en del tid, og særlig har vi jo fokusert på en del profesjonsutdanninger som lærerutdanninger, så det er veldig bra og blir det skal bli et viktig løft og viktig og spennende arbeid å drive fremover. Og så vil jeg regne med at det vil være noe som realiseres på en konkurransearena. Og dermed er vi på stikkordet for spørsmålet mitt. Og det er knyttet til kvalitetsmeldinga og noe som lanseres i kvalitetsmeldinga. Nemlig det at nasjonal konkurransearena skal brukes videre for kvalitetsutvikling enn det vi i dag har når det gjelder internasjonalisering, hvor vi har en sånn type arena. Så spørsmålet er kort og godt om du kan si noe nærmere om hva dere i departementet har tenkt når det gjelder den konkurransearenaen som introduseres der i kvalitetsmeldingen. Takk. Dette kommer til å ta en stund, men det finner dere sikkert plass til. Hvis du klarer deg innenfor 12 år, så får det være greit. Noe av tenkningen vår i kvalitetsmeldingen har vært å se hen til. I engelskspråklig land så snakker man om parity og esteem, education and research. Vi har det samme utfordringen i Norge. Det er rett og slett mer prestisjefylt å drive veldig god forskning enn å drive veldig god undervisning. Det er ulike årsaker til det, men en av de årsakene, eller det vi har lett etter, er hva er det som får fagfeller til å ta forskning så på sitt dødsens alvorlig, til å vurdere hverandre rundt lunsjbordet, men også i de mer formelle sammenhenger. Da har vi sett at det er et par ting man har innenfor forskning som vi har veldig lite av i utdanningen. Det ene er fagfellevurdering.
Det andre er nettopp konkurransearena. Og vi ser at den konkurransearenaen i Norge som heter Forskningsrådet, den virker veldig mobiliserende på forskning. Det er ingen tvil om at det øker kvaliteten, men vel så interessant er at det øker også samarbeidet, fordi folk samarbeider om disse søknadene. Det er veldig få av disse pengene som går til enkeltforskere, og det vil være nesten meningsløst om penger på utdanningsarenaen skulle gå til enkeltundervisere. Det vil gå til miljøer om man jobber sammen. Og vi har erfaringer fra programmene deres i SIU, men også fra SFU i NOKUT, at ikke bare funker det for de som får, men det funker også for de som ikke får. Så vi ser for oss at vi over tid skal bygge mer, altså rett og slett mer penger på nasjonale konkurransearenaer for å få til dette samarbeidet, mer fagfellevurdering og også et lite snev av konkurranse. Men vi tenker ikke at det først og fremst er konkurransen som skal drive dette. Det var jo ikke så godt. Er du fornøyd med svaret? Da skal jeg få gave. Jeg er veldig usikker på hva dette er. Lego. Sikkert noe internasjonalt. Og så er det pakket inn i et papir, så hvis man ser på det, så er det jo fargene fra de internasjonale bærekraftsmålene til FN. Så dette er veldig, veldig bra. Det er politisk korrekt. Tusen takk. Og takk for at du kom. Vi minner om at dere kan fortsette å sende inn spørsmål på Twitter. Og vi har mikrofon som dere har fått demonstrert nå. Noen har privilegiet ved å bestille rapporter. Sånn som han vi nettopp hørte nå. Noen, blant annet noen av dere som sitter i salen, antar jeg, kan få gleden av å skrive disse rapportene. Og så er det noen som sitter igjen og må sørge for at rapportens ord blir til innhold, eller handling. Og som direktør ved SIU så sitter Harald Nybølle midt i, og her er jeg litt usikker på om det er riktig å si vepsebole eller smørøye. Men i sitt innlegg skal han i hvert fall gi statssekretæren og oss andre en antydning på spørsmålet «Hva gjør vi nå?». Velkommen, Harald Nybølle. Takk skal du ha. God morgen, alle sammen. Hyggelig å være her. Aller først, takk til statssekretæren. Det er jo så flott å se ditt personlige engasjement og din entusiasme for internasjonalisering. Og så er det jo veldig flott at det er ikke bare snakk om pene ord i festlige lag. Men du sa det jo selv, vi må gjøre det i praksis. Og det er jo nettopp det du gjør i dag. Og det å se at regjeringen også da viser med penger at de setter internasjonaliseringen på dagsorden, det er noe som vi på SIU selvfølgelig setter veldig stor pris på. Og jeg vil understreke at de 10 millionene, det er jo til sektoren. Vi skal prøve å distribuere og håndtere de pengene så godt som overhodet mulig i et partnerskapsprogram. Og det er viktige penger for internasjonalisering innenfor et område som har en del utfordringer. Så det synes vi er kjempeflott. Før jeg starter mitt ordentlige innlegg, så vil jeg også få lov til å takke samarbeidspartnerne våre. Jeg har lyst til å takke nok en gang HiOA og NMEU for et utmerket samarbeid, og spesielt til rektor Kurt Rice og til rektor Mari Sundli Tveit for deres engasjement og positive innspill. Og det at vi får med oss så mange som synes at dette med internasjonalisering er så viktig, det er jo så gøy. Og det gjør at den jobben som jeg sitter i, det gjør at jeg blir bare mer og mer engasjert, og jeg er sikker på at jeg har verdens beste jobb. Så takk skal dere ha for det.
Så vi har også fått lov til å takke både referansegruppen og prosjektgruppen for internasjonaliseringskonferansen, altså IK 17. Dere også en kjempeflott gjeng, og uten dere så ville ikke vi ha fått til dette som vi har fått til i dag. Så tusen, tusen takk til, for deres innsats også. Internasjonaliseringskonferansen, IK. For oss på CU så det kanskje vårens vakreste eventyr. Og jeg har vært med på IK flere ganger tidligere, men det første gang som CU-direktør at jeg får lov til å være med i år. Og det jeg føler det som et stort privilegium å få lov til å nok en gang snakke til dere, men både i denne settingen og i min nye rolle. Tema for årets internasjonaliseringskonferanse ligger også mitt hjerte veldig nært. Internasjonalisering bidrar til å heve kvaliteten i norsk utdanning og til å fremme interkulturell kompetanse. Men hvordan får vi dette til? Hva må vi gjøre for å øke kvaliteten i norske studieprogrammer gjennom internasjonalt samarbeid? Hvordan bidrar det vi jobber med til bedre utdannelse og dannelse for norske studenter? Før jeg kom til CU i fjor, 1. april, jobbet jeg som utdanningsråd ved den norske EU-delegasjonen i Brussel i nesten 4 år. Det var en veldig spennende og utfordrende tid for Europa, med både finanskrise, ungdomsledighet, terroranslag. I den utfordrende perioden var det interessant og veldig godt å se at utdanning og utdanningens rolle kom mye høyere opp på den politiske dagsorden i EU. Dette med god og relevant utdanning, nærmere kobling mellom utdanning og arbeidslivet, og skolens rolle i å fremme menneskerettigheter og inkludering, ble viktige temaer for diskusjon, og som på sikt kan bidra til å finne gode løsninger på disse problemstillingene. Dagsorden i dag ikke så veldig endret. Både i Europa og USA ser vi tendenser til mer isolasjonisme og fremmedfrykt. Mer uforutsigbarhet og et tøffere politisk klima. Vi har sett hendelser preget av fremmedfiendtlighet og frykt, og kanskje har vi mer i vente i årene fremover. Dere selvsagt like sikre som meg på at disse utfordringene krever mer internasjonalisering. Vår oppgave blir viktigere og viktigere, og det føles givende, det føles bra. Verden trenger flere mennesker med internasjonal kompetanse. Globale utfordringer som migrasjonskrisen, voldelig ekstremisme og polarisering fordrer mer samarbeid og forståelse på tvers av kulturer og språk. Arbeidstakerne må forberede seg på mer internasjonalt arbeidsliv, både i og utenfor Norge. Vi må bygge flere broer, ikke flere murer. Hadde det ikke vært flott hvis flere ville la seg inspirere av den tyske vitenskapsmannen Alexander von Humboldt, som dro på flere store oppdagelsesreiser rundt år 1800. Og han har sagt følgende, og jeg velger å ta det på norsk, siden tysken min ikke helt sånn som den burde være. Det farligste verdenssynet verdenssynet til dem som ikke har sett verden. Tar det en gang til.
Det farligste verdenssynet er verdenssynet til dem som ikke har sett verden. Jeg vet ikke om det er noen som kommer til å twittre noe nå, jeg. Heldigvis ser vi at mange unge mennesker vender blikket ut i verden, over grensene, for å søke ny kunnskap, andre erfaringer, andre sannheter. Erasmus-programmet, som i år fyller 30 år, har hatt uvurderlig betydning for studentutveksling og utdanningssamarbeid i Europa. Nesten 4,5 millioner studenter har reist på utveksling gjennom Erasmus siden 1987. Av disse er 33 000 norske, og enda mange flere har kommet til oss for å studere. Vi opplever en økning av europeiske studenter som søker seg til Norge. Disse har på få år gått fra å være en tredjedel av utenlandske studenter i Norge til nå å utgjøre halvparten. Det som er også flott med Erasmus Plus-programmet som startet i 2014, er at det har vist seg å være fleksibelt nok til nettopp å ta inn over seg Europas utfordringer. Og det er flott å se at det er mange prosjekter som nettopp håndterer spørsmål relatert til dette med integrering og menneskerettigheter. Jeg tror også at vi kan vente oss en stadig større interesse for Norge som studieland, blant annet som følge av brexit. I tillegg til Erasmus Plus har vi store satsinger mot viktige kunnskapsnasjoner utenfor Europa gjennom panoramastrategien som statssekretæren nevnte. Og med det nye NORPART-programmet for akademisk samarbeid med utviklingsland. Dette vil gi oss mange kloke hoder til norske universitet og høyskoler i årene fremover. Og det bidrar til å styrke partnerskapene med viktige samarbeidsland og sterke fagmiljøer i utlandet. SIUs nye strategi for perioden 2017-2021 har overskriften «Internasjonalisering for alle». I dag er verdensbildet heller at internasjonalisering er for noen relativt få. Kanskje først og fremst for de som er så heldige å studere i et virkelig internasjonalt fagmiljø med høye utvekslingstall. På andre fagområder, fremfor alt mange kortere profesjonsutdanninger, er internasjonaliseringskulturen svakere. Men utfordringene finnes langt fra bare der. Vi har en lang vei å gå før internasjonalisering og studentmobilitet preger all høyere utdanning i Norge. For internasjonalisering skal ikke være noe eget, noe sånn sært, som dere og vi driver med. Dette understrekes i stortingsmeldingen Kultur for kvalitet i høyere utdanning, altså kvalitetsmeldingen. Internasjonalisering er en forutsetning for å gi norsk utdanning et kvalitetsløft. Som jeg har sagt tidligere, internasjonalisering må bli en rød tråd i høyere utdanning. Utdanning bør være like grunnleggende internasjonal som det forskning er. Og studentene må ta del i det internasjonale samarbeidet. Gjennom økt internasjonalisering skal norske studieprogrammer bli enda bedre. Det faglige utdanningssamarbeidet kan styrke utdanningen på en rekke måter. Studentutveksling er grunnleggende, og det skal jeg komme litt tilbake til. Men gjennom aktivt utdanningssamarbeid med relevante internasjonale partnere kan vi forbedre pensummet og undervisningen. Vi kan utvikle emner og kurs i fellesskap, og vi kan etablere felles studieprogrammer. Mange av de støtteordningene SIU forvalter bidrar til nettopp dette. Et godt eksempel er et partnerskap mellom Høgskolen på Vestlandet og to kinesiske universiteter som støttes av Utforsk-programmet. Basert på eksisterende forskningssamarbeid
har de utviklet et felles intensivkurs som inngår i masterutdanninger på barnehagefeltet. Norske studenter får tilbud om praksisopphold i barnehager i Kina, og kinesiske studenter får tilsvarende tilbud i Bergen. Kurset gir studentene en unik tilgang til arenaer for videre faglig utvikling, fagkritisk refleksjon og perspektivmangfold. Alle studieprogrammer kan styrkes gjennom gjensidig læring i internasjonalt samarbeid og gjennom tiltak av ulik kompleksitet. I denne sammenhengen er ikke internasjonalisering først og fremst et mål i seg selv, men nettopp et middel for å gjøre oss bedre. I kvalitetsmeldingen har regjeringen lansert en nasjonal konkurransearena, som vi var litt inne på tidligere, for utdanningskvalitet. Det er de nasjonale virkemidlene som bidrar til kvalitet i høyere utdanning, inkludert programmer for internasjonalt samarbeid, skal ses i sammenheng med hverandre og forhåpentligvis styrkes. Internasjonalisering ses altså ikke på som en isolert aktivitet, og godt er det. Vi trenger et sterkere fokus på internasjonalt samarbeid som et sentralt element i kvalitetsutviklingen, og vi trenger virkemidler som bidrar til internasjonalisering i bredden av norsk høyere utdanning. Kvalitet handler selvsagt om hvilket utbytte studentene får fra å gjennomføre en høyere utdanning på norske universitet og høyskoler. Internasjonaliseringen skal gi studentene økt læringsutbytte gjennom forbedret pensum og undervisning, bidrag fra utenlandske forelesere, studie- og praksisopphold i utlandet og et internasjonalt læringsmiljø på norske campus. I tillegg til det faglige kvalitetsutbyttet gir dette studentene viktige internasjonale kompetanser som setter dem i stand til å handle og samarbeide både nasjonalt og globalt. Hvordan får vi dette til? Jo, studentene må ta del i og få glede av det internasjonale utdanningssamarbeidet. Vi må sørge for at internasjonale perspektiver er synlige i pensum og i læringsutbyttebeskrivelser. Vi må integrere de mange internasjonale studentene som kommer til Norge i studenthverdagen til norske studenter, i kollokviegrupper og rundt kantinebordene. For allerede nå å svare på det spørsmålet UiO-rektor Ole Petter Ottersen og min kollega Ragnhild Tungesvik skal stille etter lunsj, og som blir gjenstand for debatt på slutten av dagen. Gjett hva jeg vil si. Internasjonale studenter er en underutnyttet ressurs i norsk høyere utdanning. Vi må også sende ut langt flere studenter enn i dag som bidrag til internasjonalisering for alle. Det er flott å stå her i dag i åpningen av årets internasjonaliseringskonferanse og se at de siste årenes stagnasjon i utvekslingstallene nå kan se ut til å være snudd. Fra 2015 til i fjor økte studentutvekslingen fra Norge med nesten 7%. På forrige konferanse kunne SIO rapportere at bare 15% av de som avla en grad sommeren 2015 hadde et lengre studieopphold i utlandet bak seg. Forhåpentligvis betyr den positive utviklingen i fjor at denne andelen nå er i ferd med å øke. Men vi må jo innrømme at vi har et stykke å gå før vi når de ambisjonene som statssekretæren nevnte i sitt innlegg, at innen 2020 skal 20% av dem som tar et gradsstudium i Norge ha vært på utveksling. Og på lengre sikt så er det jo at 50% skal ut. Nøkkelen til å nå disse målene ligger i stor grad nettopp i studieprogrammene. Fagmiljøene, som allerede har gode utvekslingstall, må fortsette å strekke seg mot nye og ambisiøse mål. Og ved studieprogrammer med lite utveksling må det tas grep som sørger for en kraftig øking. Og da er det jo ekstra flott, synes jeg, nettopp å nevne igjen lærerutdanningen.
Her skal vi få til noe fint og veldig bra sammen. Og det kommer ikke til å bli så vanskelig, for her ligger vi veldig lavt. Så det å få en skikkelig økning der, den skal vi få til. Jeg glad for å lese i Khrono at Universitetet i Bergen tar ansvar og rapporterer at de i god rute til å nå sitt eget strategiske mål om 40% studentutveksling innen 2022. Også hos dem ser gledelig nok stagnasjonen og sågar nedgangen i utvekslingstallene nå til å ha blitt snudd til økning. Men rektoratet innser at målene ikke kan nås uten solid innsats de kommende årene. UiB har opprettet et sentralt internasjonalt senter som skal bidra til økningen. I tillegg håper og tror vi at de lytter til SIUs klare råd. Det viktigste arbeidet må foregå i studieprogrammene. Vi ser dessverre mange eksempler på at utveksling lever sitt eget liv på siden av de øvrige kvalitetsarbeidet ved institusjonene. Vi tror at dette en viktig årsak til at utvekslingstallene svinger og enda ligger langt fra det høye ambisjonsnivået. En økning ett år har gjerne blitt avløst av nedgang året etter. Dessuten det alt for store variasjoner i utvekslingstallene mellom institusjonene og mellom fagområder internt på institusjonene. Slik kan vi ikke ha det lenger. Den nye studietilsynsforskriften til NOKUT kan være et godt instrument for å sikre en mer systematisk tilnærming til å nå denne målsettingen. SIU ser frem til å bidra inn i dette viktige arbeidet. SIU har i drøyt ett år i samarbeid med flere av dere i salen drevet et prosjekt som skal gjøre oss alle bedre i stand til å øke studentutvekslingen fra norske universitet og høyskoler, slik at vi kan oppnå vedvarende høye mobilitetstall. Dette arbeidet har blant annet resultert i 2 SIU-rapporter, og for øyeblikket utvikler vi en plattform på SIUs nettsider som skal samle viktig kunnskap, anbefalinger og god praksis fra institusjonene. Tanken at dette skal bli en oversikt over de beste verktøyene for å øke studentutvekslingen, der vi kan lære av hverandre. Jeg vil trekke frem noen av de viktigste rådene. Studieprogrammene må inkludere gode og faglig kvalitetssikrede utvekslingstilbud, integrert i studiene, og det må stilles forventninger om at studentene benytter seg av disse mulighetene. Vi kan ikke skylde på manglende motivasjon hos studentene. Hvis studentene møtes med en kultur for studentutveksling og god og tidlig informasjon om disse tilbudene, de også langt mer tilbøyelige til å reise ut. Ansvaret ligger på institusjonene og studieprogrammene, og normen må bli at studentene skal reise ut. For høy studentutveksling, det mulig. Og nok en gang refererer til statssekretærens eksempel med jusutdanningen på Universitetet i Bergen. Håper at flere kan la seg inspirere av det arbeidet de har gjort. Så hvordan kan SIU bidra? Vi kan lære av dere og formidle denne kunnskapen til andre. Vi kan knytte relevante miljøer og erfaringer sammen. Vi kan bidra med kompetanse, rådgivning og virkemidler som hjelper institusjonene med å øke studentutvekslingen og internasjonaliseringen. Vi vil samarbeide med dere, snakke med dere, besøke dere. Bare ring meg. Hvordan vi skal gjøre dette, trenger vi innspill på dere fra. Jeg har nevnt i mitt innlegg 2 flotte institusjoner som blant annet har campus og ligger i Bergen, og ligger også på andre steder på Vestlandet. Og jeg håper dere forstår at det jo ikke i det hele tatt til forkleinelse for noen av dere andre og andre flotte institusjoner som vi har i Norge. Men det kun et bevis på at Bergen har solide kunnskapsmiljøer og virksomheter, uten å nevne navn,
som kan utvikles og som kan utfordres og vise at vi har mye å tilby, også når det gjelder lokalisering av statlige arbeidsplasser som blir diskutert. Hjertelig velkommen til Bergen. Jeg ser frem til å diskutere den saken, men også alt det andre vi har snakket om med dere i de to neste dagene. Temaene jeg har vært innom vil bli dekket i plenum i dag og i mange svært spennende sesjoner i morgen. Når vi avslutter konferansen i morgen ettermiddag, har vi forhåpentligvis et bedre bilde av hvilke tiltak som kan settes i verk for å øke studentutvekslingen, heve kvaliteten i studieprogrammene og sørge for nettopp internasjonalisering for alle. Jeg vil at vi i løpet av disse to dagene skal bli opplyste og inspirerte, og etterpå stå igjen med et klarere svar på spørsmålet: hva gjør vi nå? Takk skal dere ha. Ja, det må jo ikke gå ennå. Ja, det, jeg har fått høre at de fra SIU, de får ikke gave, men de skal få klem nå. Det er jo mye hyggeligere. Er det noen spørsmål? Hvor? Der! Takk skal du ha. Hei, Benedikte Solheim fra Høgskole i Oslo Akershus. Hei, Benedikte. Hei. Tusen takk for innlegget ditt. Jeg lurer på om du kan si litt mer om den endringen som nå er kommet i SIUs mandat i forhold til det som fokuset på internasjonalisering for alle. For jeg har et stort ønske, og det er det at når vi snakker om det, at vi da skal få en bredere debatt enn det som dreier seg om studentmobilitet. Noen ganger så kan det bli litt smalt. Og det er mye her som allerede ble nevnt i innleggen i dag om hvor viktig det er å se sammenhengen med hvordan man legger opp et helt studieprogram, et helt studieløp, og hvordan utveksling skal passe inn som en bit der. Men det er noe med å tenke liksom totaliteten rundt det, og integrering av internasjonaliseringsperspektivene i hele studiene våre. Så det lurer jeg på om dere på SIU har begynt å snakke om hvordan dere skal gripe tak i den endrete del av mandatet deres, og støtte sektoren der videre fremover. Ja, dette er en kjempeviktig tematikk, og det å nettopp det at vi har kalt strategien internasjonalisering for alle, det er jo nettopp for å understreke, ikke minst, at internasjonalisering er viktig for den enkelte, men det er viktig for institusjonene, og så må vi sikre at ikke internasjonalisering blir noe som bare skjer for de privilegierte få. Vi må sikre at, og det kan vi, altså, så der gleder jeg meg til å ha gode samtaler, gode diskusjoner med samarbeidspartnerne våre, med fylkeskommuner, med alle institusjonene, universitetene og høyskolene våre, se hvordan vi kan få dette til. Nettopp, vi har vært inne på at de internasjonale studentene som kommer til Norge, det er en ressurs som vi ikke er flinke nok til å utnytte. Der tror jeg vi kan gjøre en hel del. Dette skal vi komme tilbake til i løpet av konferansen. Men jeg tenker altså nettopp at dette med å få den muligheten til å reise ut, det er jo ikke alle som får den muligheten, men vi må sikre at så mange som mulig får den muligheten, og ikke, som sagt, ikke bare de som er de privilegierte få. Så bredden er noe som vi er nødt til å snakke om. Hvordan kan vi nå bredden enda bedre? Så det er litt av de problemstillingene som vi nå er opptatt av, og nettopp, ikke minst da, at de som ikke reiser ut, at de skal også få en mulighet for å få en internasjonal erfaring, nettopp ved at vi får flere internasjonale forelesere inn på campus, det at vi bruker de internasjonale studentene bedre, sånne ting. For som sagt, dette er noe som vi trenger bare mer og mer av, og den kompetansen som det bringer, det vil gjøre
hva skal jeg si, den enkelte vil få stort utbytte av det, men jeg tror vi som samfunn også vil tjene masse på det. Fløyd med svaret? Ja. Klem? Ja. Ja, ja, ja. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Kuraibers møttes på musikkskolen, og vi må vel kunne slå fast at i tillegg til å utvikle musikalske ferdigheter, så utviklet de også sin interkulturelle kompetanse der. Navnet, bandnavnet betyr opprinnelig, eller egentlig, så viser det til den 13. forfaren bakover, ja det sier seg selv. Den 13. forfaren, altså det jeg litt usikker på hvor mange vet... Hvor mange holder telling så langt tilbake i tid? Men uansett. Men i dagligtale så betyr Kuraibers en kul type. Og jeg vil tro det i den betydningen av ordet de har hentet navnet sitt. Velkommen, gutter. Thank you.
Tusen takk, Kuraivers. Veldig. Det er veldig fristende. Siden vi nå snakker om interkulturell kompetanse, så er det jo litt fristende å sjekke ut salens kulturelle kompetanse. Kjente dere igjen det første du spilte? Å ja, det var så lett, da. Ja, var det noen av dere som ikke kjente det igjen? Ja, kom igjen. Det må ha vært noen her som ikke kjente det igjen.
Ja, det var Anitras dans, så skal du slippe å rekke opp hånda. We got to, det neste foredraget vi skal høre heter We got to get out of this place. Og det handler jo da om hva som kan skje i livet, både på jobb og ikke minst på hjemmefronten, hvis man reiser ut for å studere. Den ene vi skal høre Nina Waaler, som prorektor for utdanning her ved HiOA. Og den andre har vi møtt før i dag, men vi får jo ikke nok av ham, Kurt Rice. Hey, Nina. Hi, Kurt. Look at all these people here. Yeah, you know, it's almost 500 people gathered here together to talk about internationalization, and that's great. That is really great. It's such an important topic. It makes me really proud to be able to host this event here at HiOA, and it makes me really proud of all the volunteers and all the colleagues who have been working on this project. Do you remember the first time we met together in Tromsø? You and Martin and I, we were sitting and discussing what we were going to do as a rectorate together. And one of the first things that came up was internationalization. And this we saw as a need for priority. You remember that. I remember best actually taking you and Martin for a hike in the middle of the night up in the mountains under the beautiful midnight sun. And I remember that we talked and talked and talked for hours on end. And now, 2 years have passed, and we have done a little bit. Maybe we should tell something about that, or maybe we should tell about the things we haven't quite managed to get done. And maybe we should do that and make it a little bit personal. So you studied abroad for 1 year, Kurt. Can you tell us a little bit about that, your experience with that? Yeah, it's true. I was an undergraduate at a tiny little Norwegian-American college in Minneapolis called Augsburg College. And while I was a student there in Minneapolis, I got a lot of friends who were international students. Actually, one of my friends is here today. Harald and I studied together in Minneapolis longer ago than either of us like to think about. But that contact with international students, that really kind of got me interested in traveling abroad. So the year after I finished my bachelor's degree, I spent a year in Belgium. So how did you choose Belgium? Yeah, how did I choose Belgium? It was, to be honest, it was a little bit of a cynical choice because another one of my best friends was Dutch and I had spent a little time in the Netherlands hanging out in Amsterdam and I'd learned Dutch and I really wanted to study in the Netherlands. But I had to figure out how to finance those studies. And I found this program called the Fulbright Program and I decided I would apply for a Fulbright grant. And I actually looked at the statistics about where there was a higher rate of success for applying for the grants. And at that time, the Netherlands was much more competitive than Belgium, so I decided to apply for Belgium, and then I got to spend a year there. But that was really a good decision, actually. I was in the process of changing fields from philosophy to linguistics, and I needed a year to sort my thoughts, and that was a great opportunity to do that. So do you think that these experiences affected other ways in your life as well? If it affected other things in my life, sure it did. That was the first time I really experienced being a foreigner, and I discovered that that was an experience that I liked. I really like, you get all this extra space, you can say crazy stuff, and people don't get too upset because they just say, yeah, he doesn't know he's supposed to be. And that opened the road to maybe spending more time abroad. So then I decided in 1991 to spend a year in Norway, just one year. But I haven't quite managed to tear myself away from that yet. So yeah, those friends made a big difference, and figuring out the financing made a big difference, and that was kind of how it worked out for me. And what about you? Did you spend time abroad? Yes, actually I was born in India, in Bangalore. Mm-hmm. There you go. And 18 years after, I went to France, and when I came back from France, then I started studying. And in the 80s, I was studying at least three universities here in Norway. And not one of them were really keen on getting the students to go out, I felt. It was no option. It was no talking about that. And no alternatives. And nobody told us that we had to go out. And this is many years ago. And if that had been today, I definitely would have gone out. I bet you would get the new experiences, and as you told. So yeah. I regret, but it's still possible to go out.
Well, I won't be so indelicate as to ask which three institutions didn't encourage you to go abroad, but... One of them was Bergen, actually. Okay. Well, they have apparently gotten their act together, and that's wonderful. Okay, but you weren't an exchange student per se, but now you're leading this project here at HIWA about internationalization. Yeah. And that is one of the two biggest projects that we in the rectorate have together. So why don't you tell us a little bit about what are the big challenges there? Actually, the rectorate, the three of us, we do have different experiences for being abroad and to internationalization, but we agreed upon this thing that this we had to work on. And in addition to that, we felt it was a very strong desire from both our students and our colleagues to focus upon this. And to be honest, even though a lot of good work was and still is going on this institution to be a more internationalization, the statistics from the databases, they don't lie. So there are room for improvement. I bet there is. Yeah. I bet there is. Well, if you're going to improve, you have to have goals. So what are the goals you've set in the internationalization project? The goal of the project is to increase the level of quality of internationalization in all areas at HIWA. And through five different sub-projects focusing on strategic documents and processes, internationalization of program descriptions, internationalization for academic staff, for student and staff mobility, and also parallel languages. And for about 1 or 2 weeks ago, our board adopted some measures. And I will mention some of them for you. All bachelor and master programs should include an international semester by 2019. A minimum of 15% of all students to go on exchange by the end of 2018. Did you say 50? 15. Ugh. 50 will be in a couple of years. So we still have a job to do that. And minimum of 30 credits of a study program in English. And we'll also establish a project in order to strengthen international recruitment and also research training in internationalization in projects. And all programs, though, should also have an English resume. That is an impressive list. And it's great that the board has made that decision, but how are we going to make it happen, Nina? How do we get 15 or maybe 50% of our students to travel abroad? Next year we can ask the board to put 50%. We can ramp it up, all right. No, it's true. There are some challenges in order, for example, to implement a new mindset among both the student and the staff. Some are very international in the way they think. Others need more time to get used to this. And another challenge is obviously to implement new structures. Some of the former speakers have been talking about that. But we're talking about international semester, a mandatory exchange, maybe that should be something, establishing courses and programs taught in English, and to change the program plans and go deeper into the learning outcome, which is essential, I think. And it's not about just you and I and them, but it's about all of us together, especially educators and leaders at the level closest to the students have to promote, support, and facilitate in order to make the students get out of HIWA and also to get the students out there into HIWA. Okay. Well, the theme of the conference here today and tomorrow is borderless education, and that's a great vision. But there's a little bit of a painful irony in it, because this is a time politically when we see borders actually closing, when we see protectionism, when we see nationalistic trends. I think part of what's important here is that we think about how education can counteract that. It seems like internationalization is needed now more than ever. But we were talking about this, and I said on the one hand that we can see the spread of populism of something that reminds us that internationalization is an important tool politically, and it's important for developing our society, really. Yeah. But on the other hand, we might also see this as an opportunity. And somehow we haven't communicated well enough about the value of international contact, of migration, and the merging of cultures. The merging of cultures, right. So
As someone who comes from the United States, I'm terribly concerned about the isolationism that's growing there. We see it in the UK. There's an election in the Netherlands today, and depending on how that goes, maybe even that bastion of liberalism takes a hard turn to the right. So maybe we have to hope, I have to hope, that you're right, that there is some opportunity there. Maybe it's not just foreigners in the United States and in the UK who say, we got to get out of this place. Maybe we have to get our students to travel abroad so that more people have the chance to experience internationalism even at home. Yeah, because traveling is one thing. And as mentioned before, what we're talking about here is a change of mindset. And we have to change our way of thinking about the world and about ourselves. Internationalization is about adopting a broader perspective than what we have otherwise. So, Kurt, you have heard about, and who hasn't heard about, Doctors Without Borders. Maybe we need to start something like Education Without Borders or Teachers Without Borders. I think that's a great idea, but actually last night I Googled this. It turns out Teachers Without Borders already exists. I don't know very much about it, but I bet our colleagues at CU can tell us more at lunch. That's what I think. Yeah. What do you think? I think it's a good idea. Great. So that was what we were doing last night. You were Googling. That's right. That's what I was doing in the middle of the night. You didn't dance yet. No, I'm just kidding. Okay. Another thing, if we as an institution, we want to be an institution that appears as an institution that really takes having an international profile seriously. So, Kurt, what about establishing a campus abroad? How does that sound? That sounds... And where should that be? Yeah, right. That sounds big. Actually, right now here at HUA, we're working on building a new campus in Lillestrøm, and from the way some of my colleagues and students are reacting to the thought of moving there, you'd think that was another planet. Yeah. But seriously, I think there's two things to say to that really exciting idea. One is to say, maybe it's not the right approach to think about a physical campus. Maybe we should think about digitalization of education, and we should make the world our campus. And that could give us some new opportunities. But I also think that no matter how digitized we might become, that human contact, human interaction, the human encounter is going to be important. HUA is part of an international coalition called EUREKA, the Urban Research and Education Knowledge Alliance. Maybe an international campus would be a good project for EUREKA to do together. Actually, we just kicked off this international alliance, and we gathered all of the heads of the institutions to sign papers and take pictures. And it was a really great meeting, and it actually happened in Amsterdam, which was that first city that I ever felt at home in Europe. And while I was there for that event, I started thinking about those early days over way too long ago, 30 plus years ago, when I was spending time there. And that just reminds me that the experience you have as an international student, that's something that you take with you your whole life, and it makes a big, big difference. You know, Kurt? What? Time's up. We've got to get out of this place. Maybe to Amsterdam. You join me? Yeah, all right. Let's go. Let's go. Thank you. Thank you. Der. Nå på. Vi... Dere fikk gaven først, det var egentlig feil. Men du, Hun fikk det. Det var et sånn likestillingsmoment her. For før det går, så må vi jo gi folk muligheten til å stille dere spørsmål. But not about Lillestrøm. Et spørsmål der, og så kan dere... det er et spørsmål her. Hvis det er flere som vil stille spørsmål, så kan dere rekke opp hånda underveis. Og så kan dere bruke Twitter fortløpende i løpet av dagen. Hey, I'm at number 3 now. I was at number 2 earlier. Ja. Hei, Jon Gunnar Simonsen fra CU, heter jeg. Tusen takk for et inspirerende innlegg, og det er jo...
Det er jo fantastisk å se det engasjementet som ledelsen på HiOA viser, og det dere har satt i gang av prosjekter med flotte mål. Det jeg lurer på, og hvis jeg nå ser i de politiske signalene vi får, med kvalitetsmeldingen, det er jo ikke lite som skal gjøres med norsk høyere utdanning de neste årene. Dere snakker om internasjonalisering. Det engasjementet fra ledelsen og det prosjektene fra topp, som er initiert fra, sånn som jeg selv er det, fra ledelsen. Hva grep gjøres for at det faktisk implementeres i studieprogrammene? For det er masse prioriteringer, mange gode ting som må gjøres opp på studieprogramnivå. Hvordan sørger dere for at internasjonalisering blir prioritert i den prosessen? Før jeg går inn på det, så har jeg lyst til å si at altså, i tillegg til meldingen så har vi fått en ny studietilsynsforskrift som også fokuserer mer på dette, og det er til stor hjelp i arbeidet vårt. Men vi går inn i programplaner, som jeg nevnte litt, og vi går også inn i vår egen regelverk også, for å spisse dette med internasjonalisering ytterligere. Det er ganske detaljert, og vi går inn og tydeligere at man kan liksom ikke komme utenom det når man skal da lage programplanene. Det er veldig godt forankret i det. Vi ser at det er helt nødvendig for å lykkes. Men hvis jeg skulle supplere med en ting, så er det helt riktig at top-down leadership-tilnærminger er ofte... Det er betydelige utfordringer med det. Men det som er så fint med dette prosjektet er det som Nina nevnte tidligere, nemlig at studentene presser så veldig på. Altså de ønsker å komme seg ut, og så hører de at nei, det er så vanskelig med rammeplanene, og så pusher dem. Så studieprogrammene får et press fra både overfor og underfra, og det er noe som hjelper veldig. Så lenge studentene pusher med, så det må de bare fortsette med. Men jeg må også bare, når dere snakker om studentene, til kollegaene våre også, for i dette arbeidet her så har vi forankret godt med veldig god støtte fra fakulteten og de ulike enhetene til å etablere flere arbeidsgrupper, og det er en god informasjonsflyt. Og når vi satte disse målene her, hva er det du ler av nå? Jeg står og leser. Du skal ikke lese, du skal høre hva jeg sier. At ikke du lærer. Utlendinger? Nei, da. Men det jeg skulle si var, hvis du nå kan høre hva jeg sjekker etterpå. Jeg følger med. Når vi satte disse målene, så var det, vi har liksom ikke møtt noe motstand knyttet til det, så jeg har litt tenkt da, er de for lave, ikke sant? Så at nå satte vi de målene nå, ingen spesiell kommentarer av negativ karakter. Jeg opplever et kollegium som virkelig støtter og som vil dette sammen. Så det er fra alle veier, så er det egentlig bare et ønske om å få gjort dette. Ja. Dere er fornøyde? Dere har fått svar på det dere lurer på? Ja, da er det gaver. Hva kan jeg få? Yes. Yes. Var det den eller den jeg hadde visst? Ikke sant, nei. Tar. Du må få den største. Tusen takk. Takk skal du ha. Takk, takk. At this very moment, an election is taking place in the Netherlands. Geert Wilders' Freedom Party is probably not going, or hopefully not going to win the election itself, but you might say that he has already won the campaign. Later this spring, there will be an election in France in which Marine Le Pen is in the battle to become the country's next president. While in the USA, President Donald Trump is building walls, both literally and metaphorically, between people. Populists are driven by fear of the future, says Fabian Zieleg. As head of the European Policy Center, he underlines the need for education and international cooperation in education in the fight against right-wing populism. Dear Fabian Zieleg, we do look forward to hear you. Thank you very much for inviting me today. I know I've got the slot just before lunch, which is always a little bit challenging. So I will try to challenge you a bit to maybe tide you over until lunch. I also know I've got 20 minutes, and I'm supposed to talk about the future of Europe.
So it is a little challenge, so I will have to talk very fast. I think before I start, I just wanted to say a couple of words about myself. Often I start these talks saying that I'm a German economist, which means that I'm pessimistic by nature and profession. But I don't want to start with that because, firstly, I think there are possible signs of a little bit of optimism, and I will come back to that. And secondly, because I want to emphasize that for me, internationalization is actually something very personal. I left Germany when I was 15. I've lived in a number of different countries, including the UK. My wife is Scottish. So for me, studying abroad, living abroad, is something I've lived for 25 years now. And for me, that is something which is very valuable. And one of the things which I find very sad when I speak in the UK now is that I have to tell people that in future, that kind of life is going to be less likely. It will still happen, but it will be more difficult. And I think that is a very sad thing. So for me, internationalization is very important, and I will come back to it, why I also think it is very important for Europe as a whole. So I was asked to say, are we going to have a future in Europe which is polarized and divided, or will we have more solidarity, more openness? And the answer, as any good economist would give, is both. So I will explain that, but I think we will have a situation where in some areas, in some countries, there will be trends towards more closeness, where there will be populists which gain power. In other places, there will be a defense of the kind of democracy, of the kind of life we have gotten used to. And that brings me to the elections, which have already been mentioned. I am actually reasonably confident that these elections will not turn out to be a catastrophe for Europe. That doesn't sound particularly optimistic, but given the kind of place where we are in Europe, not having a catastrophe at this moment is very important. And it is the case that last year we did have two catastrophes. We did have Brexit, which I think is a catastrophe, and we did have the election of Trump, which is also a catastrophe. So not having a catastrophe in this kind of environment is actually quite good. I think in the Netherlands we will see that, and economists should never make forecasts. That's a really bad thing. So this is a guess, a hope maybe. But I think maybe Wilders will not do as well as he thought he might. I think some of the trends recently have indicated that actually there will be a less convincing showing. But regardless of how well he does, the Dutch system, unlike some other system, has checks and balances. So I think the chance that he will get into government is very, very low indeed. In France, we have a similar situation. I think it is probably likely that Le Pen will get into the second round, but it is highly unlikely that she will win in the second round. I think we might again see a slightly more positive picture with a runoff between Macron and Le Pen, where a more positive vision of France and of the European Union might prevail over the closeness which is being advocated by Le Pen. In Germany, the country I should know best, I think we will see stability. That is what Germany is good at. We will see another grand coalition. It might have a slightly different balance within it. There's an outside chance that it might even have a different chancellor, but it will be a grand coalition again. And when you look at opinion polls, the AfD, the well, it used to be an anti-Euro party, I think now it is an anti-everything right-wing party, is looking like it is actually losing ground. It is now below 10%, and the trend is downwards rather than upwards. So I think in the elections which are coming, there's a reasonable chance
that the populists will not do as well as some have feared. I think we still have challenges. We might have an election in Italy where the outcome might not be as positive. But in the end, I think 2017 might be the year when we actually start to see an improvement in the general mood within the European Union. What about the places where the catastrophes have already happened? I think what we're seeing in the UK at the moment is a country which is tearing itself apart. I think we will see very soon the real impact of Brexit, not only economically, but that is still to come, but also politically. And I think it will serve as an example to the rest of Europe of what not to do. There is already something which you can notice in the rhetoric of the populists. When Brexit happened, when the vote happened, there were populists all over Europe welcoming it, advocating something quite similar for their own country. They have become much quieter about this prospect because Brexit has enormous costs for the UK, not least in the area we are talking about at this conference, the internationalization of British higher education, both in terms of staff and in terms of students, will be set back by decades through Brexit. I think Trump is also starting to show what it means to have this kind of protest vote in power. Unfortunately, given the size and the weight of the United States in the world, he can do a lot of damage while he's there. And I think one of the things we are already seeing is that he is questioning the international system. And I think this is something we Europeans will have to step up to the plate and start to become aware that the global multilateral system has to be defended, it has to have champions, and at the moment it is countries in the European Union, it is countries like Japan which will have to defend it. So I think both of these serve as quite a bad example, and when you look at how well Europe is doing, it's always a relative concept. So in comparison to other places, the European Union might not do so badly this year. So that's my optimistic interpretation. But I think the problem is that a good year or a not so bad year does not mean that the challenge is over. It does not mean the populists will go away. The populists are here to stay. They are here to stay because we have a polarization of our societies where in many places we're seeing divisions in society right through the middle. It is striking in how many places we're seeing almost 50-50 outcomes in elections, in referenda. And these deep divisions within societies are creating new political fault lines. It's no longer, in my view, about the traditional Western center-left, center-right debate. We're now talking about a much more fundamental debate. It is about open versus closed, it is about liberal versus illiberal, it is about democracy or not democracy. Why is this happening? I think we're seeing more and more fears, uncertainties, insecurities. This is not just about the real impact of the kind of things which are happening, but it is often about what people fear might happen, not only for them, but maybe for the next generation. So what are these insecurities? Globalization, clearly the socioeconomic challenge from global competition, but also cultural globalization, that we are starting to see more and more a global culture emerging. Interestingly enough, internationalization can be seen as an aspect of globalization, but globalization, of course, has a much worse name. But people are afraid that they're losing control of their environment. There's a fear of
Islam taking over. There are security fears, both internal and external security fears. Many people are being left behind by the technological revolution. There are fears about what will happen to the next generations, also in terms of our welfare systems. All of these fears lead to a tendency, at least for some, to give the votes to people who promise something easy, who promise an easy way out, who promise an easy solution. And that has a particular impact on international cooperation, including the European integration process. People's identity is still tied to the national level, and it is very easy to attack European and global institutions. And we are going to see more and more attacks from that side. That doesn't mean that these attacks are consistent. When you look at the attacks on the European Union, for example, at the same time the European Union is portrayed as an agent of globalization, but also as a socialist nightmare which tries to regulate everything. Both of these cannot happen at the same time. But what could be the consequences? And I will be deliberately dramatic about it, because I think it is dramatic. I think we might lose European integration. We might lose this unique model we have created. It will not happen overnight. One of the lessons from the last years is that the process is remarkably resilient, but it can hollow out. It can get to the point where the support in the populations becomes so low that at some point in time it falls. If that happens, it's a disaster for this continent. We have many common challenges we have to face together. There are not many mechanisms by which we can do that. And I think we forget at our peril the historical achievement of European integration. It is now inconceivable that we shoot at each other. That is something which we had a very common tendency to do for many centuries. And I think we should not be complacent to believe that this cannot happen again. I think there are many examples in history which show how quickly a situation can deteriorate. Having a mechanism by which we are forced to sit together and debate these issues, disagree, but with peaceful means, I think remains absolutely crucially important. So we have this challenge to the common institutions we have built, the common model we have built. But actually, the challenge is much deeper. We face the possibility of losing much more than that. We face the possibility of a real challenge on the democracy we've built, on the kind of society we want to live in. The democracy we have, liberal, open, international, versus those people who want to close borders and want to close minds. So whose responsibility is it to fix this? Who should combat this? Who should take on this political battle? Certainly the European Union should, and that includes people like myself who work in the European Union. I think politicians, national politicians, parties have a responsibility. Those parties in the center need to defend the system, and they need to think about how they can cooperate more with each other against these populists. We need to continue to have experts speak out despite the post-truth alternative facts world we are living in. And we need to have education system, teachers, lecturers at all levels being engaged in this. National governments, civil servants also play a role. They could give more money to think tanks which defend democracy. That would be a start. But I think national governments have a responsibility not only to defend the system, but also to make sure that the kind of rhetoric, the kind of policies do not start to copy what the populists want. We have to show there's a difference. But it involves everybody, businesses, NGOs,
And especially, I think it is the responsibility of the young generation. So I'll make it very easy to myself and hand it over to all of you. It's people like you who have to defend this. I think we had quite a high level of complacency. We had a system which, by and large, produced the liberal, open outcomes we wanted. That can no longer be guaranteed. And that is something where I think young people have to realize that there's a price we are going to pay if we lose this. And that means that we need to see very different levels of political engagement. It starts with actually voting, but it goes much further than that. And for me, that is exactly what internationalization is about. Yes, it builds personal competences. Yes, it makes economic sense. But for me, becoming more international, engaging more in this international cooperation is about citizenship. It's about the kind of society we want to live in. It is about being able to accommodate multiple identities within all of us, creating, nurturing global and European citizens. And that maybe means that even in areas like internationalization in education, maybe it shouldn't be an option anymore. Maybe it should be an obligation that every student will have to have some international experience. So for all of you, I think that means you should demand that your societies become more open, that your politicians, the people representing you, and that could include yourselves as well, fight against those who want to close minds and borders. It means cross-border international engagement. It means defending global multilateralism, including helping those countries which need help. I think the global development goals are absolutely critical. But it also means engaging in free and fair trade and all the other signs of globalization. And for me, and that's where I'll finish, that also means being part of the European Union. I cannot speak in Norway without saying that. The European Union has many, many flaws, but it is much better than any of the alternatives I can see. And I think Norwegians also have a responsibility to sustaining this unique model of cooperation we have built. So hopefully, at some point in the future, I'm not going to say how many years, we can welcome Norway into the European Union, but I'll leave it at that. Thank you. Much, Marian. You will have this present later, but first you will have to answer a few questions. Det noen som har spørsmål? En, to, tre. Ok, så mens vi venter på spørsmålene, så I'll ask you a few questions from Twitter. Mari Strømsvåg, where are you? That's Mari. She asked, do you think Brexit will increase the number of students studying abroad to Norway and Germany, where education is free? Yes, probably. So, no, I think it is extremely difficult at the moment to predict what is going to happen. Also because I think the UK government will try to mitigate some of the effects which Brexit will bring. But in the end, I think that if you start to want to control migration, that will have an impact. And we've already seen that student numbers are down this year. And I think this will just simply continue. Those will go elsewhere. It might be Norway, it might be Germany, but certainly I think the UK will lose its competitive position to some degree at least. Mm-hmm. Then we'll have one question. Would you come out here where there's better light? So you can, you know, you'll have to have the spotlight right in your face. So I can't see. Hello, my name is Ragnhild Berg from the Norwegian Contact Office for Research, Innovation and Education in Brussels. Thank you so much for a very interesting, although a bit pessimistic, but not all that pessimistic, luckily. I have one question, which is regarding perhaps the role of the higher education institutions in mitigating this division polarization of the society.
what could this sector do? Because I think maybe the people in higher education, students, lecturers, etc., are on the other side of this polarization, perhaps. Maybe not all of them, but many of them. What can we do to reach out to those who are not in higher education, to those in the population who are not involved? How can we also get them on board? I think firstly, it's a question I think people have to ask themselves. It's a question which I think everybody has to look at and say, what do I want to do in this situation? It's about personal engagement as much as it is about institutional engagement. I think on an institutional level as a sector, I think what is detrimental, and I'm not saying that all institutions are the same there, but we have to move away from academia being perceived as an ivory tower, which is doing something separate from society. I think it's engagement in society. It's actually opening up a lot of these debates also to people outside the sector. That can be done in many different ways, but I think it's absolutely important that we are starting to see higher education institutions as actors within the civic discourse, within the political discourse. Thank you. Da var det et spørsmål bak der i mellomtiden, so then we'll have it in while we're waiting for the next question. I'll ask one more from Twitter. Kristine Adriane, du satt der, ja. How can we ensure that student mobility won't suffer from the direction today's Europe is going in? We can't be sure. I think that is one of the things we have to be aware of, that student mobility might be under threat. I think it will be under threat in some countries. We have some countries already which are turning more illiberal, which are trying to close down things. But we also have other pressures. There will be some, if you like, simple battles which are going to come. We will have a very big battle about the EU budget. That will be one of the big decisions about what do we spend money on. And student mobility might be one of the areas we will actually cut because the pressures are very high. So these are the kind of political battles where I think what is necessary is that people engage, that the voices are heard, which say that, no, we shouldn't cut those kind of areas. Actually, we should expand them in the current environment. Thank you. Hi, my name is Anna A. in Stockdale. I work at the University of Oslo. With Brexit, the situation for Scottish independence has changed since the Scottish referendum. And Nicola Sturgeon has already, last week, said that they would like to reopen that debate with another referendum. What do you think the chances are that they will get a referendum, that the referendum will mean Scotland will leave the Union, and the potential Scottish view that they then want to be part of the EU? It's a lot of what-ifs, but I think it is fairly certain that there will be an independence referendum. I think there's a question about timing. And if you look at opinion polls at the moment, at least there's a realistic chance that it will be a yes to independence. So I think from a European perspective, we need to start planning for it. We need to start thinking about what that actually means. I think it would be a very strange European Union if a country decides that it wants to leave the United Kingdom to be part of the European Union if we turn them down. So I think there are questions there, but this is a process which first and foremost is going to be a domestic process in the UK for now. It continues, in my view, what I already mentioned, that there are very big political consequences of Brexit as well, which hadn't been calculated beforehand, and we are going to see that political life in Britain is going to change quite irrevocably, and it might even lead to the breakup of the United Kingdom. Thanks so much for a very inspiring talk. And my impression, especially from the United States, is that it's not simply the case that internationalization is under threat, it's education is under threat. Education itself is seen as a liberal activity, and it contributes to polarization. Knowledge is seen as liberal.
John Stuart says sometimes that reality has a liberal bias, and I think that some conservatives have taken that a little bit too much to heart. And one factor that I think is profound on the development of society in the U.S. is the option for parents to take their children out of public schools and to do so-called homeschooling, which tends to be extremely ideological. And I wonder, do you see anywhere in Europe tendencies emerging like that where people, where the school system itself is under threat as somehow an inherently liberalizing thing, or where families are allowed to remove their children from those school systems? I think the situation, and I will probably be corrected by someone from a particular country somewhere, but I think generally in Europe the situation is different. We do have, in almost all countries, quite high buy-in into having a system by which children generally are not homeschooled. It does exist in some countries. In some countries it's forbidden, and in other countries it does exist, but it is not a very high level. But I think what we do see in some countries is separations within the education system, that we are getting this division between different parts of society. And that, I think, is a very worrying sign. I think a lot of the democratic systems we have built do rely on a common experience, a common interaction, and the certainly the basic schooling, I think, is a crucial part of that. So for me, there are some worrying signs, but it's not quite at the level yet as the United States. One final question. Yes, thank you very much. This was very interesting. Indeed, I come from the Netherlands. I live there. I can't vote. But so what I've noticed there is a severe lack of empathy by politicians towards people from non-dominant groups, Moroccan Dutch or Turkish Dutch, which is now escalating the whole situation. And they have been extremely incapable of communicating to the Dutch how it feels to be in a minority, or to reduce the fears and this talk, this populist talk, from an empathetic point of view. So do you see a trend that internationalization is grooming more politicians and decision makers with this international empathy, so that they can choose a different language, that they can address people in different ways and create more integration in how they talk about issues, than silently either tolerating the divide or kind of like talking to them, increasing it in subtle ways? Yeah, I think it certainly helps to have people in positions of power who have an experience where they can understand more of it. It's good to be a foreigner somewhere for at least part of your life. But I think it's not the full answer, because I think one of the things which we struggle with is that for many of these kind of cultural programs, we are getting those people who are already quite prone to do it. So we are convincing those who are already convinced. And that, I think, we have to look at very carefully, is how can we actually bring people in who are not the usual suspects, who might be more reluctant to do it, not only for decision makers. I think it is equally the case that we should be looking across the whole education and training system, how we can actually get some of this experience also into those parts where it is non-existent at the moment. And I think that's a big challenge. It's something we all have to work on together. Because you do have to overcome resistance as well in those kind of areas. So it is a much more difficult one than to offer it to people who are already prone to do it in any case. Thank you very much. It's really good to hear an economist talk about empathy. Doesn't happen often. Thank you very much. Thank you. Thanks a lot.